dag, det her Tor Harry Lind. Jeg sitter nå rundt og ser på mitt gamle hus. Det her huset mitt på Dønna, som jeg hadde før min ekskone sa fra meg. Med beskyldninger om både misbruk av hun og ungene, som var en falsk anmeldelse. Jeg klarer ikke stå og se på at alt jeg har jobbet for, hele forbannet livet nå, skal forsvinne. Både huset mitt i Vesterålen og dette her. Så det jeg gjør nå, tar jeg og setter fyr på hele forbannet skiten. Og jeg tar konsekvensene da. Jeg vil at ting skal frem i lyset. Ting der barnevernet, de kjører på og ødelegger absolutt alt. De konstruerer bevis. De ødelegger oss mennesker, masse mennesker, som ikke har gjort en jævla skit. Ingenting har vi gjort for at det i det hele tatt skal bli noe bedre for noen. Ungene tvert imot. Min kjære, som heter Heidi, hun har blitt mishandlet gjennom 13 år. Så tar barnevernet barna fra henne. Skaper et bilde av henne som noe helt annet enn det hun er. For meg så er hun det kjærligste mennesket jeg noen gang har truffet. Og den beste mor jeg kan tenke meg for sine barn. Jeg har ingenting igjen å tape. Jeg har mistet barna mine, jeg har mistet husene mine, økonomien min, alt. Det foreligger fra Jonas Nerdal, så foreligger det masse dokumentasjon der det kommer frem at hun har bedt ungene sine om å lyge for å få meg arrestert, som har en kriminell fortid fra tidligere. Jeg synes det er helt uholdbart å sitte og se på at alt som jeg har jobbet for i disse årene her, bare skal forsvinne. Og jeg skal sitte igjen med en gjeld, og sitte igjen med et stempel der jeg ikke er. Jeg tar fullstendig konsekvensen av mine egne handlinger nå. Men huset går opp i flammer. Og det skiter jeg i, for det går ikke utover andre meg selv. Og så lenge det bare går utover meg selv, så gjør jeg det. Jeg håper det at Anne-Lise Bangsund og hennes kompanjonger med barnevernet i Mosjøen kan forstå hva de holder på med. De lyger. Jeg har lagt med omfattende dokumentasjon på usannhet i tjeneste på Anne-Lise Bangsund, og saken blir henlagt. Jonas Nerdal, som er politijurist, skriver at han i sin tid aldri har opplevd et verre tilfelle der det kommer mer tydelig frem at mor har bedt barna sine om å lyge. Og hvis barna ikke sier det hun sier, så vil hun ta livet av seg, for da kommer barnevernet og suktig, sier hun. Det her ble sendt til bekymringsmelding fra retten til barnevernet. I stedet for så har hun nå flyktet til Spania, og jeg står her uten noen ting som helst. Nå blir det antageligvis fyr her. Og jeg håper det at rettferdigheten vil skje fyllest før av tiden. For at det skal bli noe guffe her, så er det kanskje best å lukke opp litt av vinduet. Og jeg soner gjerne en dom, en lang dom på dette her også. Bare det her kan hjelpe andre folk i min situasjon.
Men nå er det begynt å brenne såpass at nå kommer jeg meg ut. Det var det fra meg. Det eneste jeg er interessert i å snakke med heretter, det er min advokat Pål Henrik Berle og Asbjørn Øyhovden i TV 2. Og til deg, Heidi, jeg elsker deg. Nå er det gjort. Får jeg bare håpe at det kommer noe godt ut av dette her. At sannheten kommer for en dag.